Siden tidenes morgen har vannkraft gjort det mulig å skape verdier og velferd. Og i dag, når kloden vår er under press, blir verdens mest miljøvennlige og fornybare energikilde viktigere enn noensinne. Ingen annen energikilde er grønnere eller renere. Når våre ingeniører foredler og distribuerer den fantastiske vannkraften, gjør vi det på en bærekraftig og fremtidsrettet måte. På naturens premisser. Det er ingen tvil. Morgendagen er elektrisk. Og verden vi lever i krever at vi er på nett, døgnet rundt. Men bak all teknologien er kraft og elektrisitet selve hjertet i vårt moderne samfunn. Derfor er det kritisk viktig at vi verner om kildene til alt som holder oss gående i hverdagen. Fra kaffetrakteren på kjøkkenet til rikets sikkerhet. For én ting er sikkert. Vår felles trygghet og velferd kommer ikke av seg selv. Noen må gå foran. Vi i Glitre Energi har tatt våre valg, med fokus på miljø, innovasjon og lokal tilstedeværelse. Vi lever og ånder for å utvikle og innovere. Vi elsker å se at det som produseres gjør ditt og mitt liv enda mer strømlinjeformet. Og sammen gjør vi morgendagen helt elektrisk. Vi i Glitre Energi jobber natt og dag for å sikre, vedlikeholde og forbedre strømnettet vårt.